Hva kommer nå? Nå kommer noen hint. Så må vi se om jeg kan gjette hva det er. Ja, jeg kan lese. Ja, lese vekk da. Hvordan er det klart? Ja, hva betyr det? Bæren. Ja, men... Oi, ja, det kommer to ganger. Er det ikke en sang, sier jeg noe sånt da? Hva? Ikke si så mye. Jeg har hørt en eller annen sånn sangbedring. Hest? Tenk engelsk, tror jeg. Hvem er det som synger med hest da? Vent litt, vent litt. Hot. Metal. Cold. Horse. Fargevann? Eller vann? Black. Black horse? Hva er det du ser på bildet av nå da? California? Hvem er det du kommer til fra? Du gir noe mer hint, Karoline. Du klarer ikke det. Det var E.T. Og så har det vært varmt, hot, cold. Vent og se! Hva står det? Noe du og dette skal gjøre sammen. Konsert? Hva skal vi få denne? Så leser du høyt. Hva åpner? Les høyt. Kjære Malin, i år hadde vi lyst å gi deg en opplevelse. Håper du er ledig i mars, for da skal du og dette på konsert med Katy Perry i Oslo. Du er kjekk. Det er du. Det ikke. I fjor var det Disney og Nice, og nå er det Katy Perry. Det var kul. Så kjekk. Hva sier dere? Du er stomme igjen av dette. Det ble jo kult. Var det en bra gave, Malin? Ja!